sitter vi nå i bilen på vei ned til Halden. Hei, hei! Vi har laget en ny treset. Ja. Rett og slett. Kjempekoselig. Ja. Snadder. Snadder? Ja, snadder, hva er det du spiser for noe egentlig? Jeg spiser mor Hattelands spesial sandwich. Oi! You don't wanna know what this is, Hemmelige ingredienser. Vi er her sammen med Kirsti Margrethe Ruud. Hvordan gikk det i dag, Kirsti? Nei, det gikk egentlig ganske greit. Lungesprengt, kanskje? Ja. Hvordan var det å sikre mot verdenseliten igjen? Du som har vært tidligere proff? Jeg som har vært tidligere proff, ja. Det var egentlig just like old times. Litt spesielt nervøs i dag. Men ja, det gikk greit. Du har syklet på hjemmebane. Hvordan er det? Du sier du var litt nervøs. Ja. Hva tenker du på? Jeg synes jeg kjempelig gjør det bra her. Hva er arrangementet så langt da? Det er veldig artig å stille her. Det er liksom sånn blanding mellom norgeskrift og... internasjonale storit, da, skjer plutselig Marianne sveve forbi, og Anne Mikk, og... Så det er veldig bra at de store lagene er her, tror jeg, for det har litt med tilstedeværelse når sånne nye arrangementer settes i gang, da. For at skal det overleve her nå, så er det avveien av at de kommer, da. Så det er bra, de prioriterer. Spørsmål igjen oppi denne hjelmen her, for det er, det er sikkert de verste spørsmålene. Ja. Så kan du bare trekke igjen og gi den til meg. Så skal vi se om det står noen snacks her da. Om Brad Pitt var podiemannen, ville du syklet fortere da? Nei. Nei. Nei, det ville jeg ikke gjort. Ikke? Jeg tror jeg... Nei, du må kanskje være med en annen tid da. Åja! Ok, da er vi, er det rett før vi heller på å ta tak i verdensstjernen Marianne Foss her. Marianne Foss, ja. Bare huke taket nå. Ja. Da tar da Kirsti Ruud over snakkingen og sier noe jeg har... Amerikaner! Å, herregud. Har du trekt ut de spørsmålene jeg har spurt? Ja. Gjør det, kom igjen. Du er litt takk. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Er du skeptisk?
är väldigt skeptisk för det. Fredrik Sten festen. Jeg synes det ser ut som vi havnet på en slags gammeldags krigsskip.